Du, Baske, ta så start opp vaffeljernet da, når du først er i gang. Det var en gang et grådig lite troll som hette Busta. Han var så veldig glad i brus. Men en dag skjedde det noe forferdelig. Grusom! Han ble sittende fast. Kaptein X, vi må ha hjelp av Magnus. Magnus? Hvem er Magnus? Nå må du komme opp da, Magnusen min. Han beter meg! Hva tata de, du, din knirk? Han beter meg igjen! Si trylledikte. Hæ? Trylledikte. Trylledikte? Nei, først må vi dekke Busta med noe avispapir. Sånn. Nå tar vi avispapiren, sånn. Åhå. Og der. Sånn. Så var det trylledikte da, Magnus. Aha. Hendene ut. Hendene ut, sånn. Ugle. Ugle. Rugle. Rugle. Heksegryter. Heksegryter. Ut av flasken. Ut av flasken. Øste. Hikar. Hent tryllestaven din. Hæ? Tryllestaven. Men vi har bare en tryllestav. Og det var noe... Viking-tryllestav. Og ta den tryllestav og slå flasken sånn. Ok? Bare slå. Flasken. Skal vi ta den en gang til? En, to, tre. Busta? Busta? Busta! Busta? Altså. Kaptein X, i tryllekassen. Tryllekassen? Skal vi se. Her er Busta! Vi må si trylledikte. Hendene ut. Hendene ut. Og så var det sånn, ta hendene deres ut, og så sier vi ugle, rugle, heksegryter. Ut av flasken, Busta fiken! Der! Flasken! Se, Magnus. Din lille lur.